Har Volken med. Og inn på tvers der til Ramsland. 0-1. Hofki. Det er en god mål! Og der kommer goalen! Andrej Lischere! Han er hentet inn! For å gi Vålerenga mål! Og det er nettopp det han gjør! Der er han i gang med målproduksjonen! Hans første! Og Hofki er servitør. Det er et strålende innlegg. Han har vært god på trening, Ilic. Han har blitt beskrevet som en god boksspiller. Og den trengte han. Den trengte Vålerenga. Vi er like langt på målet. Risnes. Nytt solid innlegg. Og der er det tre. Andrej Lischere. Med sin andre for dagen. Vålerenga har snudd det, og de har snudd det til gangs. Og Magnus Bech Risnes med sin andre målgivende for dagen. Andrej Ilic med sin andre scoring for dagen. Se på det innlegget her. Inn i banen på den gode høyrefoten. Et helt strålende innlegg. Andrej Ilic og posisjonen hans ligger på skulderen til midtstopperen på blindsida. Han fanges ikke opp. Mellom stopper og bekk. Det der er en goal, gutter. Og nå begynner han å vise sitt sanne jeg, grunnen til at han ble hentet. Hagens corner. Og den er fri! Har du sett Ilic-skårer igjen, han? Og Glimt slipper inn på dødball nok en gang. Og klarer liksom ikke å vinne fotballkampene. De så til de grader dominerer. Nei, de blir ikke kvitt det spøkelset, altså. De blir ikke det. Og det er jo en goal-getter-scoring da av Ilic. Det er jo ingen tvil når han får muligheten. Den ballen skal i mål. Han er i flytsonen. Tverligger inn. Og det er kamp igjen. Fem små minutter mellom Glimts 3-1-scoring. Og denne fra Andrej Ilic, den nye spissen, hentet for å erstatte Sidi Jatta. Nå står han med tre fulltreffere. Og her kan han få flere innlegg. Nå har Juklerud kommet inn med sin venstre fot på vingbekken, og så går Risnes opp på midten, Bjørdal ut, og Ofkir inn sammen med Ilic på topp. Ja, det lever på Aspmyra. Det er bra ball over mot Risnes. Innlegget, og det er presist, og Borgervik ut, og der er det en, og det er Ilic igjen, og det kommer et strålende spill av Vålerenga. Nydelige vendinger av spillet, gode bevegelser, kvalitet i pasninger og løp, og det er Borgervik som finner Ilic, han skårer igjen, han er en suksess, Erbern. For en passning da, fra denne karen Magnus Bech Risnes. Han er også en suksess for Vålerenga i 2023. Har fått sitt skikkelig gjennombrudd, og den passningen er millimeterpresis. Går akkurat over hodet til Fredrik Bjørkan. Godt gjort også av Borgervik, som får slått den passningen godt nok inn. Og i boksen der viser han igjen hva som er hans store styrke, Ilic. Bjørkan kunne kanskje tatt den. Han prøver nesten å finte ut Borgervik. Lykkes ikke med det, men for
en deilig høyre fot og får... Mulighet til å slå legget og gjør det presist, og der er det 2-2, og det er samme oppskrift igjen. Det er Christian Borchgrevink som serverer den til Ilić, som stanger inn 2-2 for en fotballkamp vi ser. Og det er jo strålende gjort av Elias Hagen i starten av angrepet. Misser på den første, men han ser hele tiden at her ute ligger det en kar med en ekstremt god høyrefot. Og se Ilić, bevegelsen i boksen, kraften i headinga. Borglims forsvarer er sjanseløse i det denne karen stanger Vålerenga opp i 2-2. En meget, meget pen scoring. Flott gjort av Borchgrevink, som igjen får masse plass. Det straffer seg nesten for Borglimt til sted. Denne gangen var Vålerenga og Ilić ustopp. Ut igjen, så er Ofkir på farta igjen, leter etter skuddet, leter etter innlegget nå, og det blir en strålende ball inn, og der er Andra Ilić igjen! Vålerenga er i føringen på Jotun Arena! Og det er et angrep etter mange trekk, hvor det er spissparre Mohamed Ofkir og Andra Ilić som gjør det. Sjette skåring for Ilić på fire matcher nå i alle turneringer. Og nok en gang på hodet. De bearbeider veldig. Ofkir som hekter seg på. Kommer seg inn igjen i boksen. Det er strålende av Mohamed Ofkir. Plukker opp den igjen. Og innlegget, det er helt perfekt. Og der sover Sandefjord i timen. De glemmer den farligste mannen til Vålerenga der inne. Andra Ilić. Som går opp før de andre. Han henger og henger. Og stanger inn. 1-0. Elias Hagen. Ofkir. Borchgrevink kommer rundt og slår innlegget tidlig. Og der er Ilić, og der er farlig. Og så er det 1-0 til Vålerenga. Og der er ikke Dyngeland heldig. Vi har sett en kombinasjon nå i kamp etter kamp. Borchgrevink ned i høyre siden. Og Ilić inne foran mål. Og skårer i sin fjerde eliteseriekamp på rad. Og han har truffet bedre tidligere. Men serberen er en kjempesuksess i hovedstaden. Ofkir ut, Borchgrevink innlegger på en, volleytreffet er ikke hardt, men Dyngeland er slepphent, har vært sikker denne sesongen, men her gjør han en feil som koster Brann baklengsmål.
som så ofte før, André Ilić med hodet. Han får gjøre som han vil, da. Henrik Bjørdal, som har startet kampen godt. Altså, hatt en bra første halvtime. Og plaga Rosenborg-forsvaret. Dette er bra, også Oldrup Jensen. Fine avstander i angrepsspillet til Vålinga. Men det er ball ute her. Det blir interessant å se. Der får han en dårlig touch. Flagg i veien, men tror kanskje han holdt han. Jeg tror han er grei. Ja. Det er et nydelig innlegg også, da. Når du først kommer til linja her, så kan du slå en hardt ut litt bakover, eller chippen på lengst, og da er det spissens oppgave å være der, og Ilić er veldig god her. Se hvordan han flyr gjennom lufta der, André Ilić. Sjette gol. Det er rett og rimelig at det står i hvert fall 1-2 i denne kampen. Det har vært bra angrepsspill, og mye suspekt forsvarsspill. Det er en herlig... For løft av spillet. 40-50 meter fram i banen, og så er Ilić der! Og knuser Kjetil Haug i duellen! Før han selv setter inn returen fra tverrleggeren. Vålerengas frelser gjør det igjen. Det er en ekstremt viktig scoring for Vålerenga. Starter med Strandbergs fantastiske langball. Innlegg er bra. Se på timinga. Råskapen. Spensten til André Ilić. Kjetil Haug blir liggende igjen på kunstgressmatta som en klut etter møte med den unge serberen. Og Vålerenga til slutt. Håkan, som her er rettvendt, har med seg Juklerød. Denne gangen kommer innlegget inn, og så er det gratis mulighet, og der er det 1-0! Og det er Ilić, som har vært stille i hele kveld, som plutselig får sjansen. Du har gitt ham kameros, de har vært så godt organisert, men her mister de ballen på vei fremover. Og er litt uorganisert i et lite sekund. Og dermed kan de tilreisende slippe jubelen løs. Ilić 8. scoring. Det er sterkt på 12 kamper, her ser vi det. Juklerød, endelig kommer han. Med innlegget inn, og så er det jo Bjarnason som gjør feilen der inne. Klarer ikke å klarere. Bjørdal får ballen videre smart til André Ilić. Endelig spretter ballen Vålerengas vei. Og selv faktisk ut som det... Så er det ordentlig livlig her. Ny corner! Det er mål! Det er André Ilić! Mannen som har sørget for at Vålerenga ikke er for tapte før denne kampen her, som er på plass. Og kanskje sender Vålerenga inn i Eliteserien 2024 også for et øyeblikk. Det er et øyeblikk for historiebøkene til Vålerenga. Ja, så er det hodespesialisten Ilić som får sjansen. Han er sløft av Tromsø. Der er Ilić god. Han er sterk. Han er råsterk. Men han bukker den i mål.
etter et Vålinga-trykk. Rett i vers ved Haugård, ikke spesielt gunstig den returen. Det er så iskall også, Ilis. Han står bare på...